Det var Gjertrud Gynge som ga oss Rodgers og Harts Bewitched, Bothered and Bewildered, slik den fremstår i forestillingen Sorga Kler Elektra her på Det Norske Teatret. Når du hører Gjertrud Gynge fremføre den her velbrukte komposisjonen, så kommer man i tanker om at et kjærlighetseksperimentet som går for seg i O'Neills teaterstykke ikke er sånn at hvis du ikke får henne Brita, så kan du godblunke til å Wenche. Og det ikke sånn? Nei, det ligger det er noen eksplosiver som er at hvis du ikke får henne Brita, så dævru. Så smeller det altså. Jeg skjønner det. Det smeller til noe så inn, og det var interessert O'Neill, og det går tydelig, det ligger en sånn nerve i dette teaterstykket. Hvordan endrer O'Neill sin agenda seg fra de greske tragediediktene ligger. Altså det endrer seg ganske kraftig. Selve forbildet, hvis jeg kan si det sånn, til Sorga Kler Elektra, det er jo Orestien av Aischylos. Det er også en trilogi, altså tre tragedier som er satt sammen på samme måte som Sorga Kler Elektra er det. Og det er de samme personene som opptrer og de samme familiekonstellasjonene. Men sånn som jeg ser det, så er jo problematikken er likevel veldig, veldig forskjellig. Altså det som hos O'Neill er en fortelling om en tett, en altfor tett familie. Det er hovedproblemet i stykket, denne altfor tette familien, som da ødelegges av altfor sterkt innbyrdes kjærlighet og altfor sterkt innbyrdes hat. Hos Aischylos, så det er plassert innenfor en mye større sammenheng, altså innenfor en mer innenfor en moralsk, politisk og religiøs kontekst. Og O'Neill har jo også endret litt på disse, eller kanskje ikke så lite heller, på de handlingene som disse figurene gjør. Hos O'Neill så tar Christine, altså den greske Klytamnestra, hun tar sitt eget liv, men hos Aischylos så dreper Orestes, altså sønnen til Klytamnestra, han dreper sin egen mor. Og det er selve kjernen i Aischylos drama. Så O'Neill har merkelig nok i grunn, han har fjernet selve, altså det som var kjernen hos Aischylos. For der blir hovedspørsmålet, altså er det på noen som helst måte mulig å rettferdiggjøre drapet på sin egen mor? Nå sier tiden meg at vi skal over til neste musikkstykke, Knut. Og også her ligger det eksplosiver i mellom linjene og taktene. Ja, det er vel derfor numret er inkludert i forestillingen. Jeg tenker nok det, ja. Sorga Kler Elektra. Ja. Så vi hører selvfølgelig her trioen med Erik Nylander, Håvard Stubø og Steinar Sønk-Nikkelsen. Siste er musikalsk ansvarlig for forestillingen. Og her hører vi igjen Gjertrud Gynge, som sammen med Paul Christian Eggen, i rollene da som Christine Mannen og Adam Brandt, framfører Wild is the Wind. Og Adam, jeg kjenner meg så skyldig. Nei. Jeg har bare ført deg ut i ulykke. Nei, Christine. Du har ført meg ut i kjærligheten. Det andre er bare prisen jeg må betale. Love me, say you do. Det er verdt det 1000 ganger minst. Let me fly away with you. Nå er du uansett bare mi. For my love is like the wind. Men jeg har visst ikke så mye å ha nett nå. Wild is the wind. Jeg har blitt gammel de siste dagene. Wild is the wind. Jeg er stygg. Men jeg skal bli vakker igjen. For deg. Jeg skal gjøre det godt igjen alt sammen. La oss ikke snakke mer om det. Jeg er ferdig med sjøen. Og sjøen er sikkert også ferdig med meg. Du har meg, Adam. Og vi skal bli lykkelige når vi bare kommer oss til de salige øyene dine.
love me, love me, say you do. Det er merkelig. Orrin fortalte meg om ei øy. Let me fly away with you. Jeg kjenner meg så underlig. For my love is like the wind. Så trist. Wild is the wind. Som om jeg aldri skulle få se deg mer. Wild is the wind. Give me more than one caress. Og Adam, sier at du ikke angrer. Satisfy this hungriness. Sier at vi skal bli lykkelige. Let the wind blow through your head. Wild is the wind. Jeg heller ikke ut denne kjenslen av at alt håpløst. Wild is the wind. Touch me, I hear the sound of mandolins, you kiss me, with your kiss, my life begins, your spring to me. All the things to me, don't you know your life? It's wild is the wind, wild is the wind. Whoa.